Hei igjen, velkommen til filmmagasinet for elektrofag ved Strinda videregående skole. Den videosnutten her skal handle om måling. I forbindelse med varmekabeloppgaven, som dere har på oppgave 3, så kommer måling og dokumentasjon av jording inn i bildet. Men det skal gjøres på alle nye anlegg. Alle nye installasjoner skal ha dokumentasjon på at jording er til stede og er riktig montert. Det gjør vi ved hjelp av to målinger. Den ene kaller vi for isolasjonsmåling. Den andre kaller vi for kontinuitetsmåling. Isolasjonsmåling er målingen vi gjør for å sikre oss at det ikke er kontakt mellom jord og en av fasene våre, for eksempel L1. Der skal det være isolasjon. Det skal ikke være kontakt mellom jord og fase. Aldri det. Hvis det er det, så har vi en jordfeil. Den andre målingen er kontinuitet. Vi skal dokumentere, vi skal måle og dokumentere at jorda er med fra sikringsskapet og ut til ytterste punktet på hver kurs. Sikringsskapet her kjenner dere igjen. Vi skal måle, altså kontinuitetsmåling, foregår fra samleskinna for jord oppi her og ut gjennom jordinga og ut til ytterste punktet, for eksempel en stikkontakt. Nå går til noen stikkontakter akkurat her da. Men eksempelet vi tar er ut til varmekabelen da. Nettingen på varmekabelen, her den her, den skal være jorda. Nå er akkurat den her ikke koblet til jord, men dere skal gjøre det. De her to her må forbindes. Og da kontinuitetsmåler vi. Det vil si at vi måler at jordlederen her, at den er hel, at jordinga er med hele veien, sånn at hele anlegget ditt er jorda. Fra samlerskina her, og ut til ytterste punktet på hver kurs, så skal du måle motstand i kabelen. Kontinuitet kalles det. Kontinuitet er jo et annet ord for helheten i en kabel. Kontinuitet i kabel, helheten i kabelen, altså at den er hel. Det er fort gjort å glemme å skru til en jordingsskrue på en stikkontakt i en enebolig. Der kan det godt være 20 stikkontakter på samme kursen, og da er det fort gjort å glemme å skru til for eksempel en eller annen plass på jordinga. Isolasjonsmålinga, den foregår med en isolasjonsmåler. Her ser dere en type. Isolasjonsmåling foregår med to målepinner, og ved at vi setter opp en spenningspuls på 500 volt, akkurat i det vi måler motstand. Det er for å simulere drift i anlegget. Isolasjonsmåling skal aldri gjøres med spenninger på. Det er for det første veldig farlig, og så kan du ødelegge instrumentet. Isolasjonsmåling er altså en måling mellom jord og fase. Der skal vi ha uendelig stor motstand. Det skal ikke være noe kobling der. Og hvis dere ser på isolasjonsmåleren her, så må vi da stille inn hjulet her på 500 volts megging. Og da følger vi den røde skalaen her. Og da ser dere nå, hvis jeg slår sammen målepinnene her og trykker på knappen, så vil den sprette opp til 0 megaohm. Hvis jeg derimot tar en varmekabel, for eksempel den her, og megge mellom jord, det blir litt vanskelig, sånn, og en av fasene der, og den andre trykker på, så vil det skje at nåla ikke spretter ut i det hele tatt, den blir stående på det tegnet der, den liggende 8-tallet der, det betyr uendelig. Så her, i den kabelen her, så er det, den er hel og tett. Vi sier at den er tett. Det er ikke noe kobling mellom jord og lederen her. Så den her er tett, den er fin, den er hel og godkjent. Sånn gjøres det i anleggene våre her også. I sikringsskapet så skal det isolasjonsmåles mellom jordskina der
oppi der og fasene her bort gjennom. Du holder den ene målepinnen sånn borti jordskinnene der og så borti fasene bort gjennom og så megger du hver gang. Da tester du og sjekker om anlegget helt. Ja, det var bra du sa. 1 megaohm tillates det. Helt ned til 1 megaohm. Altså det skal et nytt og tett anlegg, det skal ha uendelig ohm mellom jord og fase, men det tillates helt, det helt ned til 1 megaohm. 1 million ohm. 1 mega, altså der kommer slanguttrykket megger. Det her kalles ofte for en megger. Kontinuitet. Hva en bra måleverdi der? Kontinuitet altså målet fra jordinga, fra samlerskina for jord, og helt til ytterste anlegget. Og så får du, si at du får 5 ohm. Det bra? Nei. Måten å sjekke det på med formelen her. R er like ro gange L delt på A. L jo lengden på kabelen, altså fra sikringskapet ut til ytterste punktet kan det være 20 meter. Arealet, det arealet på kabelen, altså for eksempel 1,5 kvadrat, da setter du inn 1,5. Ro, det spesifikk ledningsevne for kobber. Vi bruker nemlig to typer metall for å lede strøm, det ene kobber og andre aluminium. For kobber så spesifikk ledningsevne 0,075. Det husker jeg, fordi jeg har holdt på med det i mange år. Det får dere oppgitt på prøvene. 0,075 ganger lengden, si 20 meter, arealet 1,5, så får dere et svar som ligger godt under 1 ohm. 0,05 ohm for eksempel, det et godt resultat. Under 1 ohm skal det være. Får du over 1 ohm, 4, 5, 6 ohm, da må du reagere. Da noen feil en plass. Da kan det fort være at du har glemt å skru til en skrue i en eller annen stikkontakt, eller har glemt å koble til en plass, eller at du ikke har et eller annet skjedd med koblingen. Megging, der sa vi at måleresultatet må være over 1 megaohm, 1 million ohm, altså helst uendelig. Husk det her. To forskjellige målinger, to forskjellige måleresultat. Ene kjempehøyt, helst uendelig. Andre minst mulig. Under, godt under 1 ohm. Kontinuitet. Isolasjonsmåling.